Hysj! Hva er dette? Er det lysbildeframvisning? Er det et barvindu sett utenfra? Eller er det et gløtt inn i et privat hjem? Å, jaså nå. Tenkte vi det ikke. Skogen gjemmer så mye rart. Av skogen får en sprit, og i skogen lages det sprit. Så det er slik det går for seg. Man tror hva det smaker. Drypp, drypp, drypp. Snart er glasset fullt. Og fra glasset til flasken. Nei, her må det smakes igjen. Men slik ble vår mann i ansiktet, nettopp som julebrennevinet var sikret. Lovens arm er lang, og det nytter lite å gjemme seg i skogen når en bryter loven. En del av de beslaglagte apparatene som er resultat av ulovlig heimbrenning. En original kjøler i en trebunn. Rekkene av apparater hos politiet blir lengre og lengre og mer variert for hver dag. Det er enkle midler som skal til, og loven er lett å bryte, helt til en dag selv blir mannen med det lange ansiktet. En annen type kjøler. Dette er produktet. Se på gjærgrumset på bunnen. Delikat er det ikke. Og det er heller ikke denne flasken med fullt av fluer i. Hygiene er ikke heimebrenningens sterkeste side. Og imens ber folk og politiet om at prisene på Vinmonopolets varer blir satt ned. Så får vi se hva det blir til. Heimebrenningen er blitt litt av en samfunnsskade her i landet nå.